Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg har alltid syntes at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom inn som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer til å være bureau. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Oppe! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! Tid å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Vi vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Ingen kommando. Det er dotteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?
mamma. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Følg stemmen. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Uti ulit! Kailang? Kailangan ko ng tulog. Work, work, work. Puro work, walang love life! Ang asim ng hugot! Oishi cracklings, ilabas ang asim. Pengin love life. Solveig, våkna! Som du kan se de vedlagte dokumentene, situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens I en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland I morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå I dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra... Thank you.
Schritt weiter!